Willkommen zu einem neuen Fortnite Video. Ich Schuh für eine Anforderung und habe 5 AR Kills. Und selbstverständlich habe ich gehört oder? Du kannst selbst noch. Da waren noch ein Sniper. Ich Medium bra. Ikke kjempebra denne gang. Mit einem anderen AR-Kill. Wow, heavy shotgun. Komm, komm. Crazy. Yes. Nei, jeg hører noen. Ja, beklager. Og så skal jeg spille ut grønn. Hva skal jeg finne? Shifty shafts. Hvorfor ikke? Et par andre som kommer. Skal ta huset. Til. Forhåndeligvis er det 5. Kanskje ikke. Ja vel. Oi! Where are you? Cheeky, cheeky. Oh, nei! Ja vel. Første runde i dag. Det hadde gått kjempebra. Ja, husk å like, abonnere, kommentere og dele, og vi snakkes neste gang.